blir det vel. Så dere får rette, jeg skal legge opp løsninger på dem senere. Men dere får løsning nå etterpå. Vi med på papir, for de bare på to sider. Men første oppgave, sportslagre. En sportsbutikk som selger sportsutstyr. Ved lagertelling så er det alltid manko da. 5% lavere enn det som føres hit før til regnskapet. Hva kan årsaken være, og hva kan gjøres for å forebygge varelagermankoen i fremtiden? Hva kan årsaken være? Hvordan angriper man en sånn oppgave? Ja, dårlige rutiner, ja. Det er, da er vi på korrekt spor, men det er litt generelt. Sånn, vi må være litt mer spesifikke. At det ikke er kontrollert mot epoksad eller mot faktura. Sånn at hvis det står ut på en eske at det er så og så mange i kvantum, da. Ja. Sjekker kvantum at det stemmer. Ja, det er korrekt, men du er allerede nå da på fakturanivå. På varelageret ser vi egentlig ikke på faktura. Gitt, ja, du kan si det spørs hva som er grunnlag for registrering i varelageret, om det er pakkseddel eller ingen faktura. Men du kan si i hvert fall pakkseddel mot at det varer. Mm. Og vi har snakket om før at ofte så sånne kjøpmenn de har det i ryggmargen at det skal kontrolleres hele tiden. Det tar ikke bare det for god fisk at kvantumet stemmer. Ja. Stjæling, ja. Ja. Tyveri, nasking av egne ansatte eller kunder. Hvordan hindrer vi det? Ja, på egne ansatte, ja. Men tyveri, hvordan hindrer vi tyveri? Ja, nemlig. Så enkelt er det. Altså tiltak for å forebygge fysisk sikring. Eller som vi sier i Romsdal, fysisk. Men hvordan gjør du det? Den har larmet på. Ja, du har noen av disse bøylene, sant? Utgangen, for eksempel. Og du har speil som dekker. Mm. Ja, men dette er dagligdags, men det er jo internkontroll det her også. Ja. Mm-hmm. Ja, så har du... Altså egentlig, en måte å komme på sporet her, det er å tenke på, dette er varelagret. Hva er det som skjer i et varelager? Jo, du har fysisk. Fysisk så går det varer inn, og det går varer ut. Men så står det at selskapet har et IT-ført lagerstyringssystem. Det vil si at du har også da registrering av varer inn og registrering av varer ut. Mankoen oppstår når det avvik her, sant? Det var jo egentlig det du sa, at vi må avstemme pakkseddel mot, hvis vi sier F for fysikk her da, FY, fysikk. Pakkseddel mot fysikk. Hvis det er feil der, så vil det avlegge seg manko. På pakkseddelen så står det 10, vi registrerer inn 10, og så mottar vi 8, da er det manko. Hva skjer ved tyveri? Hva er tyveri for noe i sammenhengen her? Ja, det er nemlig et fysisk uttak som ikke blir registrert. Det er jo det er, sant? Så enkelt er tyveri. Og det er medfører en manko. Og skal vi tenke litt i den banen her. Det kan jo også være... Du sa det at det kan være avvik her mellom fysikk og fysikk... ja, nå er fysikken her da. Pakkseddel er jo det som er registrert. Unnskyld, pakkseddel er jo her på det som er registrert. Registrert. I IT-systemet, det er pakkselen vanligvis, og fysikken er jo her da, for å si det sånn. Kan vi ha avvik mellom fysikk og registrert på annen måte enn tyveri ved uttak? Ja, feil i datasystemet på uttak. Ja. Mm. Ja. Mm. Ja, hvis vi på, altså her kan det skyldes variabel fysikk, men det kan også, som du sier, på en måte skyldes etterslep, altså periodisering, at du ikke er sur med, sånn som vi egentlig gikk gjennom for en lagertelling i sted, til og fra, pluss og minus. Ja. Kan det skje ved uttak, så sier jo, det var sagt at hvis vi stjæler, så er det
egentlig en fysisk bevegelse som ikke blir registrert. Kan det være andre tilfeller der det er en fysisk bevegelse som ikke blir registrert? Hvis den besolte varer, så venter du litt på lager, så er ikke den telefonen. Tek å selge før du har fått registrert at den kommer inn. Ja, ja, det kan du si. Ja, det har faktisk vært tilfeller, ja. At du selger, ja, om kunden vil ha den allerede, ja, men de går på en pallen som ligger, varene er jo kommet, men ikke registrert, men vi må jo selge dem ut likevel. Ja, det kan også være svart omsetning, ikke sant? Altså på en måte at du, at vi, det selges, men vi registrerer ikke salget. Varene går ut, men vi, altså en ting er tyveri, men det kan også være svart omsetning. Ja, men ukurans ligger egentlig mer, da er jo varen der fysisk, men den er for feil verdsatt. Okay. Sant? Altså på en måte, da stemmer fysikken, men det stemmer ikke verdien, for å si det sånn. Nei, men jeg tror vi har vært innom det meste. Du tok meg det om opplevelse av korrupsjonsliste. Ja. Ja, ja. Altså det kan være mye liksom naboen til tidsavgrensingsfeil, så kan det også være unøyaktighet ved korreksjonslista og sånne ting, at det ikke blir ajour da. Men du kan si, jeg tror du kan, og så har du selvsagt feil knyttet til telling som vi også holder på med, sant? Det, altså de fire tilfellene. Og så kan det, ja, altså ukurans, jeg har tatt med for eksempel at ukurans kan bli kastet uten å bli registrert. Den varen der, vi bare kaster dem, sant? Og så glemmer vi å gå inn og registrere at de er kastet. Da vil det jo fortsatt stå som at det er et varelager der. Men ellers, inngang, feiltelling med mottak, eller ikke blitt telt, det var vi jo inne på. Feil registrering, det kan jo være at du puncher feil også. Altså i stedet for 110 så blir det 101 for eksempel. Altså, utgang, tyveri av andre, tyveri av kunder, eller feil registrering. Og for eksempel kan det være bevisst av en som underslår svart omsetning også. Altså fører varene ut, men selger dem, men registrerer ikke ut. Og så kan det selvsagt være ved selve tellinga. Det som, sånn utenom her da, det er to viktige ting også utenom selve detaljene her. Det er jo det at du har lagertelling og at avvik følges opp, er jo seg selv forebyggende. Sant? Det at folk vet at dette blir kontrollert, er seg selv forebyggende. Og så er dette at hvor stor manko du har, det er på en måte et signal om hvor god lagertellingen er. Altså, IT-systemet her er da. Og det er klart, hvis det er sånn som her, at det er 5% manko hele tiden, på en sportsbutikk som er kurante varer, så vil jo jeg som eier være relativt bekymret og prøve å komme til bunns i det her. Sånn. Hvordan gjør du det? Jo, finne ut hva slags varer er det her. Nå skjer det her. Og sånne ting. Og det er klart at dere har vært innom sånne IT-virkemiddel. Altså, på en måte, dette med tjuveri blant ansatte. Jeg husker det var en innslag på Dagsrevyen mange år siden, at egentlig på bensinstasjoner så var mye av tjuverier som ble gjort av ansatte, foretatte ansatte. Og det er klart at et viktig internkontrolltiltak der, for å hindre det, hva er det? Rekruttering. Jeg hørte en som begynte å jobbe etter seg revisjonsselskapet, og de tydde at de hadde fått en innmari sånn etikkopplæring tidlig i kurset. Tidlig ansettelseforholdet. At her skulle vi ikke ha noe, altså på en måte, lære seg holdninger tidlig. Så, og etikk er på vei inn, og vi skal ha litt etikk i kurset her, og det er, altså gode ansettelserutiner er ganske viktig for å hindre sånne ting. Det som vises ofte er at folk som er på en vei inn der, de gjentar seg. For å flytte seg bare til neste arbeidsplass, så begynner de akkurat likadan etter en stund. Dessverre. Unntak selvsagt, men ofte, dessverre er det sånn. Underveis, ja, så blir det forverret, ja. Ja, så blir det bare dårligere. Ja. Det samme... De som kanskje er litt dårlig betalt, er servering, sikker og sånne
jeg har hørt av tilfelle, der jeg føler at jeg er tjent og ja. Ser jeg ikke på det som tyveri. Nei, det er jo akkurat samme som er begrunnelsen for å snyte på skatten. Dette har jeg fortjent, sant? Ja. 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 Tar seg selv til rette. Hva sa du? Ja. Ja, ja. Mm. Det vil jo være internkontrolltiltak for å hindre, ja. Mm. Både, ja, det vil jo redusere risikoen for tyveri og bare, ja. Mm. Ok, men det var, altså, på en måte, hvis du sporer deg inn på det her, så kan du på en måte komme på en del ting. Dere får en løsning på det nå etterpå, og så legges den også ut da. Jeg skal rydde opp litt, jeg sitter og rydder opp nå slik at det blir på en måte stemme overens med ILA, altså for min egen del da. Men dere skjønner jo at det her er oppgave. Det står at det er oppgave knyttet til lager, så det er løsning på oppgaven, så det spiller ingen rolle med det her nå. Til eller ILA, det er bare for min del. Bare tull. Tull for dere, men viktig for meg, mens jeg heter planlegging. Ok, spørsmål 2, eller oppgave 2. Det er en tidlig eksamensoppgave, men en stund siden jeg ble tatt det, men det kan jo komme igjen da. Jeg har altså et lager, et ganske stort lager, til sammen, ikke 13-14 millioner eller sånn da. Fire, ja, men hva sånn, opp 13-14 millioner. Råvarer, varer i arbeid, ferdigvarer standard, ferdigvarer egenprodusert. Nei, unnskyld, skreddersøm. Altså på en måte etter bestilling fra en kunde. Forhåndsbestilling. Så står det, råvarene prises som faste data i IT-systemet og endres til pris i henhold til siste inngående faktura ved mottak av faktura med endret priser. Er det i samsvar med regnskapsloven? Nei. Skal man se, men jeg var ute for det her selv, da. Og jeg hadde en sånn bedrift som gjorde på denne måten der. Og jeg fikk kvalitetskontroll på den. Og det holdt det jeg hadde gjort, da, så jeg kan vise dere hva jeg hadde gjort. Og det får jo dere også da selvsagt noe i løsningen her. Men det som er viktig er på en måte at du har hensyn tatt det her, at du klarer ved det her, og vurdert at konsekvensen er så liten at det er til å leve med. Skjønner dere poenget mitt? Altså hvis du liksom sier til han kvalitetskontrollen, å ja, det har jeg ikke tenkt over, da har du en litt dårlig sak. Men hvis du kan dokumentere det, og på en måte at du har tenkt på det, og konsekvensberegnet, at konsekvensen er så liten. Her har jeg et eksempel på dokumentasjon. Som framgår er det brukt én pris på bruktet ved verdsettelsen. Verdsettelsen basert på siste innkjøpspris pluss 12 avgifter. Verdsettelsen kan derfor avvike fra FIFO-metoden eller gjennomsnittlig avskaffelseskost. Det er jo det som dere svarte ja på, sant? Eller nei, eller, altså ikke samsvar. Avvike i forhold til FIFO er likevel ikke større enn at selskapets metode for verdsettelse av lagret kan aksepteres ut fra følgende. Kolon skulle stått der. På grunn av høy OØ, OH, omløpshastighet, er benyttet pris tilnærmet lik FIFO for en stor andel av lagret. Blant annet så nevner jeg tre varer da, hvor det på en måte er innmari omløpshastighet, så du kan si hele varelagret kjøpte den nye siste prisen. Sannsynligvis enda flere som ikke undersøkte nærmere. Ingen prisendring i innkjøpspris høsten 2012. 12 avgifter utgjør en liten del. Kun små endringer i valutakurs høsten 2009, som eventuelt kunne gjøre at innkjøpsprisen på siste innkjøp kunne vært større, for det hadde vært importselskap der. Verdsettelse av varelagret tilfredsstillende i forhold til FIFO. Altså den er tilfredsstillende, selv om den metoden ikke er brukt. Jeg husker også på et annet selskap, grunnen til at de på en måte var klar over den problemstillingen der, det var at de husker tilsvarende eksempel fra PV-tida, hvor vi reviderte et ganske stort selskap, og de brukte den metoden der. Men vi godtok den som revisor da, fordi at konsekvensen kunne ikke være så stor. Så prinsipielt så er det feil, men konsekvensen er så liten at du likevel aksepterer det. Men du må gjøre en betraktning på det. Ok, du kan skjønne. Og da har vi svart på det spørsmålet tilfredsstillende. Så var det, skal vi se. Varig arbeid. Der står det. Varig arbeid verdsettes til varekostnaden pluss et fast prosentvis påslag på 50% for arbeid og andre direkte og indirekte kostnader.
Ja, spørsmålet er, skal vi godta den? Det som er litt viktig her, eller vittig og viktig, det er jo at denne utgjør egentlig en immer liten del da. Av hele varelaget, ser du det? Det er sånn, jeg vet ikke om jeg har med det i løsningen, men... ja, altså, du kan si, vi må jo gjøre en formening om påslaget, men du kan si hvis påslaget ligger på mellom 40% og 60% da. Altså, du kan si det som er gjort er 740 ganger 0,5. Det er vel 375, ikke? Hvis du nå tenker at verste feilen her kunne være at det ligger i hvert fall en plass mellom 0,4 og 0,6. Nå driver jeg regnet her. Sant? Altså, nei, det her er jo feil, vet du. Det står 750, og det er påslått 50% for indirekte påslag for arbeid og andre direkte og indirekte kostnader. Råvarekostnad pluss et påslag. Det er selvsagt feil her da, vet du. For dette her, varene på 500, de er jo verdsatt til råvarer, eller varer i arbeid, råvarer, pluss indirekte på 250, altså 50%. Sånn har de gjort det. Hvis du tenker at den påslaget var feil da, hvis det skulle vært 500 pluss 40%, ikke 50, men 40, så ville det her vært 200, er lik 700. Skulle det vært 60%, så ville det vært 400, nei, 300, altså totalvarelager på 800 000. Altså maks pluss minus 50. Er du med på den? Så du kan si, spørsmålet er jo hvor mye ressurser vi skal bruke på å finne ut det korrekte der. Men vi bør jo på en måte etterprøve mot kalkyler. Men jeg vil ikke lage så mye vekt på det, for det er jo begrenset hvor mye feil det kan være her. Den som har gjort noe sånn, tror jeg hadde skåret ganske mye på oppgaven. Sett at dette er såpass liten del at vi bør ikke være alt for nøyaktige. Men egentlig så burde vi jo innhente data for faktisk kostnader og kalkyler for å sammenligne med standardpåslaget. Men det er samtidig spørsmålet hvor mye feil som egentlig kan være her, ut fra at det utgjør en så liten del av varelagret. Nei, det står også i løsningen. Altså, på en måte, du burde jo sjekke mot faktiske kostnader. Dette er et standardpåslag, og så burde du sjekke om de kanskje hadde noen tall på hva faktiske indirekte kostnader bruker å være, eller har vært. Ligger det på 40-60? Altså, hvis du har et påslag på 300%, så har vi en vesentlig feil. Sant? Kan en da skrive det som avstemmer tidligere føringer mot nye beregninger? Ja. Nei. Men samtidig, den som ser også at her nå, kanskje i og med at det er såpass lite varelager her nå, så kanskje vi ikke trenger å gjøre så innmari nøyaktige beregninger. Jeg tror ikke jeg er med i sensfellingen, men kan ta med likevel. Så var den siste. Ferdigvarene vurderes til full tilgangskostnad, hvor det tas utgangspunkt i salgspriser og trekkes fra kalkulert fortjeneste. Er den rett? Jeg har hatt en figur tidligere i dag, startet jeg nesten opp med den. Det er bare reolene. Hva bruker de her? Utgangspunkt i salgspris og fratrekkes kalkulert for tjeneste. Hva er det for noe? Ja. Ja, ikke helt presist. Hva er salgspris fratrukket kalkulert? Å ja, unnskyld, kalkulert for tjeneste, ja. Unnskyld. Kalkulert for tjeneste står der, ja. Ja. Hvis vi tenker oss en kalkyle nå,
Ja, unnskyld, det stod med, det var ikke, jeg trodde det var salgskostnad, men det stod fortjeneste. Direkte material, direkte lønn, indirekte, sant? Og så har du på en måte tilvirkningskostnad. Så har du pluss, la oss si at den 1000 da, bare for å ha tatt det. Så plusser du på salgsadministrasjonskostnad da, 200. Og så plusser du på fortjeneste 300. Som blir kostende 1500. Og gjerne bruke et sånt eksempel, altså, hvis dere har tida til det da. Og det har dere kanskje i revisjon, i større grad enn i årsregnskap. Men, sant? Poenget er at de her har tatt den minus fortjenesten, de verdsetter da til 1200. Enig? Salgspris minus fortjeneste, det er jo inkludert salgsadministrasjonskostnader. Mens hva er tillatt i henhold til, hva er anskaffelseskost, definisjonen av anskaffelseskost i regnskapsloven? Tilvirkningskost, sant? Tilvirkningskost. Og det står at du kan velge, eller små foretak, det står jo til med at du skal bruke faste, små foretak kan velge å bruke variable. Men det er den som regnskapsloven gir, og vi bruker altså 1200 i stedet. Det blir feil, direkte feil i forhold til loven. Kan jo selvsagt da diskutere hvorvidt det her egentlig er oppgave i regnskap eller i revisjon da, men den ble nå gitt i revisjon for noen år tilbake da. Men nå begynner det å bli 13 år siden, så er det litt av ris i da. Men jeg bare tok det med slik at dere er bevisst på dette. Det var litt lite å gjøre når midt i min her. Bare ristet oppgitt. Jeg hadde tenkt en oppgave til her, men jeg droppet over siste liten for det. Jeg tenkte at det... Bedre at du gjør noe skikkelig enn bare at det blir for mye på samme tid. Ja, jeg legger bare løsningene her i, så får dere hente dem i pausa. Bruker ikke tid på det nå. Ok, skal vi se litt på... jeg tenkte vi skal også innom kostnadsområdet, skal vi ikke? Ja da, men det går bra. Det er ikke så vanskelig det, så jeg tror jeg har en måte å gjøre det litt sånn forståelig på. Men, altså, når det gjelder, vi skal gå inn, vi skal se på standardene. Vi har en del overbyggende standarder, som danner grunnlaget for rammebetingelser for de andre. Men nå har vi også gått rett inn i en standard, nemlig en forvarelager, hvor det først da står krav uten punkt, uten A foran, og så står det hvilke krav som gjelder. Sant? Og da var vi inne om dette at du skal være til stede ved å gjøre følgende. Og det har vi vært inne om, og det som er viktig da, at du skal utføre kontrolltellinger, dem skal vi gå på hjem kanskje, dem står nærmere omtalt i A7 og A8. Skjønner dere? Vi har kontroll. Du skal utføre kontrolltellinger, og så står det nærmere veiledning om hva det innebærer i punkt 7, A7 og A8. Skal vi gå på det da? Like så godt med det samme. Det står, altså jeg har klippet ut i notatet deres. Stemmer det? Ja. Men det finner jo selvsagt det samme i boka. Men jeg bare tok det med for, ja. Utførelse av kontrolltellinger, for eksempel å kontrollere varer utført fra ledelsen tellelista mot det fysiske varelagret. Hva er det for noe? Fra tellelista mot varelager. Det går på eksistens. Fra telleliste mot varelager går på eksistens. Å kontrollere varer utvalgt fra det fysiske varelagret mot ledelsen tellista, det går på fullstendighet. Det som jeg synes er rart her, og som jeg mener er direkte feil, jeg tenkte å diskutere med noen kollegaene mine en gang, men jeg glemmer hver gang, så står det her nå, gir revisjonsbevis for fullstendigheten og nøyaktigheten av disse listene. Ja, ok, fullstendigheten og nøyaktigheten av listene, men det dekker også eksistens av varelagret. Og det kunne godt ha vært med da, men det står ikke, dere må ikke føye til det i teksten. Men det kunne gjerne også vært med, for du sjekker jo også da eksistensen av varelagret. Men klart, du sjekker jo nøyaktigheten og fullstendighet av varelagret av listene. Men du sjekker jo, altså den tar ikke med akkurat her da, for de konsentrerer seg om på en måte selv lagerlistene. Men det kunne gjerne vært med også at det dekker eksistensen av varelagret.
I tillegg til å registrere revisors kontrolltellinger, vil innhenting av kopi av ledelsens tellelister etter en fysisk varetelling hjelpe revisor med utførelsen av senere revisjonshandlinger for å fastsette hvorvidt enhetens endelige varelister gjenspeiler faktiske resultat av varetellinger på en nøyaktig måte. Det det her egentlig innebærer, det altså at du må sjekke at det du har vært med og talt, og den tellelista som du på en måte har vært med og bekreftet, stemmer overens med den tellelista som er lagt til grunn i det endelige årsregnskapet. Spore det helt inn til det endelige regnskapet. Gjør du en årslutt, altså en årslutt per 31.12, så er det innebærer relativt enkelt å gjøre det. Ok. Skal vi gå tilbake til den her. Så neste spørsmål som kommer opp. Er det tillatt å gjennomføre tellingen på en annen dato enn 31.12 eller årslutt? Der står det, dersom den fysiske varetellingen utfører med en annen dato enn datum for regnskapet, skal revisor i tillegg til rutinene som kreves i punkt 4, altså varetelling, utføre revisjonshandlinger for å innhente revisjonsbevis for hvorvidt endringer i varelaget mellom telledatoen og datum for regnskapet er behørig registrert. Jamfør punkt A9 til A11. Hva står det der da? Av praktiske årsaker kan den fysiske varetellingen gjennomføres på en annen dato eller andre datoer enn datum for regnskapet. Dette kan gjøres uavhengig om ledelsen fastsetter varelagret kvanta gjennom en årlig fysisk varetelling eller har et kontinuerlig oppdatert lagersystem. Hva menes med dette her? Årlig fysisk varetelling eller kontinuerlig oppdatert lagerstyringssystem? Det er jo dette vi snakket om, sant? Det er to hovedmåter man bokfører lagret på. Enten lagersystem eller årlig oppdeling, butikkmetoden. Altså på en måte, du vet ikke noe før du har telt opp lagret per årslutt. Så det, jeg håper at dette leselig for dere. I begge tilfeller bestemmer effektiviteten av utformingen, implementeringen og opprettholdelsen av kontroller av endring av varelagret, hvorvidt gjennomføringen av fysiske varetellinger på en annen dato eller andre datoer enn datoforregnskapet er hensiktsmessig ut fra revisjonsformål. Ja. ISA 30, det tar vi ikke med her. Og så står det, når enheten har kontinuerlig oppdatert lagersystem, altså lagersystem, kan ledelsen gjennomføre fysiske tellinger eller andre tester for å forsikre seg om at påliteligheten av opplysningene om varelagrets kvanta i enhetens løpende lagerregistrering. I noen tilfeller kan ledelsen eller revisor identifisere avvik mellom den løpende lagerregistreringen og det fysiske varelagrets kvanta. Dette kan indikere at kontrollene av endringer i varelaget ikke fungerer effektivt. Det er jo det som jeg har sagt flere ganger. Resultat av kontrolltellingen gir en indikasjon, et signal om kvaliteten på hele greia. Om regnskapet er til å stole på eller ikke. Eller hva lagersystemet er til å stole på eller ikke. Relevante forhold som vurderes ved utforming for innhente... Ja, jeg kan ta med det her. Relevante forhold som vurderes ved utforming av revisjonshandlinger for å innhente revisjonsbevis for hvorvidt endringer var lagets kvantum mellom datoen eller datum for varetelling og den endelige lagersingen behørig registrert, omfatter hvorvidt den løpende lagerregistreringen er riktig justert, påliteligheten av enhetens løpende lagerregistrering, årsaken til avvik av betydelig betydning mellom informasjon innhentet gjennom den fysiske tellingen og den løpende lagerregistreringen. Altså nok en gang, avvike, fortell. Men det som skjer da, når du først da tar en... Når du tar en sånn annen dato, så skal du gå inn gjerne og så sjekke noen registreringer i mellomperioden. Altså på en måte sjekke at ting har skjedd korrekt. Og så er det innmari lurt også å gjennomføre en bruttofortjeneste for den perioden. I forhold til bruttofortjenesten som de opererer med, eller i perioden før tellingen. Altså det vil si at hvis du gjennomfører en lagertelling 1.30.10, så bør du jo sjekke, i mellomperioden, så bør du sjekke noen registreringer, at det er korrekt. Og så bør du også da sjekke for eksempel bruttofortjenesten de to månedene, eller lik bruttofortjenesten de 10 første. Så du skal liksom gjøre en fornuftsvurdering også av mellomperioden.
Ja, og så det altså to andre varianter her. Altså dette med varelager som varelager som vi har som tilhører andre, eller varelager vi har som ligger andre plasser i verden. Altså konsignasjonslager eller sånn kommisjonslager. Det er ikke så vanskelig. Det er bare sånn husk at man må tenke på det. Men ellers opererer man altså med to tilfeller, dersom revisor ikke er stand til å være til stede, eller dersom det ikke er gjennomførbart for å være til stede. Og når du ser dersom revisor ikke er stand til å være til stede, så står ikke noe nærmere definert, ikke noe A-punkt der, hva det kan skyldes. Men det kan jo være at den blir syk. Våkne først i andre. Hvis du våkner i dårlig form 2. januar, så er det jo på en måte mistanke om andre ting, da. Men det kan være at du får en knall influensa akkurat den tiden der, og blir sengeliggende, og ikke har mulighet til å sende noen andre. Da skal du foreta eller observere noen fysiske tellinger på en annen dato og utføre revisjonshandlinger rettet mot mellomliggende transaksjoner. For eksempel hvis varene er solgt rett etterpå. Eller det du kan gjøre, det er jo så snart du kjenner på beina, så kan du ferdig dit og kontrolltelle. Og så må du eventuelt rulle bak da, til 31.12 bevegelser, for å sjekke at det her stemmer. Er du med på den? Altså lå det 100 på lager nyttårsaften, og så finner du 80 nå. Og så, du kommer på beina og teller 80, og så ser du at ja, men det er solgt 20 i mellomperioden, så vet du, og det ikke kjøpt noe flere, så vet du at det var 100 per 31.12. Slik at du må kompensere da, for da er det skylda ligger på revisor, og da må du som revisor kompensere for det som er dyr skyld, nemlig bare gjøre det på en annen dato, observere fysisk tegning på en annen dato, utføre revisjonshandlinger rettet mot mellomliggende transaksjoner. Altså telle 80, og så finne 20 som mellomliggende transaksjon. Er du med på den? Ja. Men så står det, dersom det ikke er gjennomførbart for revisor, og det trenger ikke være hastfeil, men det er ikke mulig å gjennomføre. Også innhente til sekle, jeg er ikke bedre å lese for meg her, faktisk. Men dersom det ikke er gjennomførbart, punkt 7, så skal også utføre alternative revisjonshandlinger for å innhente tilstrekkelig hensmessig vis for varelagets eksistens og tilstand. Og det skal komme tilbake til. Dersom dette ikke er mulig, skal revisoren modifisere konklusjonen i revisjonsberetningen samsvar med ISA 705. Altså det han egentlig sier der, hvis det er klin umulig, så kan du heller ta forbehold da, om varelagret. Men vi skal se hva som står i A12 og 14. 12-14. Her er det ikke gjennomførbart. Det kan for eksempel skyldes at varelagret ligger, altså hvis det er et varelager i Ukraina da, eller noe sånt, eller Afghanistan, hvor det er, så kanskje revisor VGC. Men generelle ulemper for revisor er ikke, altså det er så smussete bedrifter, så skittent der, eller noe sånt, det er ikke noe grunn. Men det er klart det er fare for liv og helse, så er det jo, kan det på en måte være at det ikke er gjennomførbart. Ja. Her står det stort sett om hvorfor han ikke er til stede. Men da kan alternative revisjonshandlinger, for eksempel inspeksjon og dokumentasjon vedrørende salg etter balansedagen av spesifikke lagervarer anskaffet eller kjøpt før den fysiske varetellingen, gi tilstrekkelig og hensiktsmessig revisjonsbevis for varelagets eksistens og tilstand. Men dersom det er mulig, så tar du forbehold i revisjonsberetningen. ISA 705, den går på revisjonsberetningen. Og da sier du bare at de må ta forbehold om eksistensen av varelagret, for det har vært umulig å kontrollere det. Så dersom du ikke kan gjøre det med alternative revisjonshandlinger, krever at revisoren modifiserer konklusjonen, og det vil egentlig si at han da tar et forbehold i revisjonsberetningen. Men det er ikke sånn at man bare, nei, gidder ikke å dra, altså. Det holder ikke. Det må være enten at den ikke er i stand til det, eller at det ikke er gjennomførbart. Men i begge tilfeller så kreves det aktiv handling for å kompensere dette her. Men det er klart i noen tilfeller, sånn som i mitt tilfelle, hvor de får telefonen langt ut på nyåret, og ikke kunne verifisere varelagret per 31.12, så tok jeg, da var det jo bare å gå på, måtte jeg bare modifisere, ta forbehold i revisjonsberetningen. For oppdraget kom så sent inn at det var klin umulig å bekrefte på noen selvs måte varelagret per den datoen. Ja. Ja, ja.
Ja, det en del større selskap som gjør at de bare, altså, og da ofte kan regelen være for eksempel at i løpet av ett år skal du gått gjennom alle enhetene dine, eller i løpet av tre år. Sant? Og da, det klart at og det de gjør da, at liksom de går gjennom og plukker en vare, så sjekker de fysikk mot lager. Og så noterer de at noe av dem var sjekket. Og da klart at de korreksjonene som kommer underveis, da, de sier jo litt om det mye korreksjoner, sier jo mye om kvaliteten på lagersystemet. Om du kan stole på det eller ikke. Men du bør da, altså selv om de gjør det, og du kan jo være med på dem, så vil nok de fleste revisere også ta seg en liten kikk på nyttårsaften og sjekke at hva lager er der. Altså ta litt substanstest for å sjekke. Det blir jo vanskelig å skrive under på at alt det når de tar en vare for 30 år. Ja, ja, men det er klart at, ja, men derfor dukker det opp, derfor tar du kanskje en test selv da. Altså du kan si at det er jo på en måte, det går på kontrollen deres, på en måte kvaliteten på lagersystemet. Og hvis det lite der, lite kontroll da, så sier du at ok, det her stemmer ganske bra. Og da kan du si at hvis det der stemmer bra, så tar du bare litt substanshandlinger. Da drar du litt, altså, du kan si egentlig, det var fint du nevnte det, for du kan egentlig bruke revisjonsrisikomodellen også til det her. For du kan si, hvis noe, du kan si at hvis de gjennomfører på den måten du nevnte, altså kontrollere rullerende, så vil jo de helt sikkert ha en statistikk på korreksjonene sine, altså hvor mye korreksjoner de har hatt i løpet av disse tellingene. Enig? Og hvis de har hatt lite korreksjoner, så vil jo det si at den kontrollrisikoen er lav, og da tester du, la oss si, men da drar du ditt nyttårsaften, og du vil teste lagremmen likevel, litt rann, og så tar du noen substanshandlinger, men det gjør at den er lav, og da kan OR bli høy, eller relativt høy, og så tester du bare 20 stykker. 20 varer. Ja, men tenk på i og med at de har et så stort varelag, at de må nærmere så rullerende tellinger, er ikke det vanskelig å teste varelagene der også da? Jo, men du, derfor så, ja, jo, det kan du si, men vanligvis da, hvis de har sånne, altså så store selskap, så har de også da god kontroll og gode resultat fra lagertellinga. At du på en måte kan sette en lavt, og så telle, men du vil gjerne ta litt substans likevel, altså. Bare for å sikre det. Mens hvis den her er høy da, hvilket den vanligvis ikke er, hvis den driver med rullerende telling, så er det ofte gode resultat, altså det er lite avvik da. For hvis det er store avvik, så må jo de følge det opp, det er jo deres egen interesse. Og de vil jo sannsynligvis jobbe så lenge som at den blir lav da, eller at det blir færre og færre avvik. Og i så fall, hvis den er vurdert som høy, da må du ha den lav, og da kanskje du må, her må jeg virkelig inn og telle altså. Kanskje 50 eller 100, for at det er så dårlig kontroll, at de må gå inn og telle en mye større andel av lagret. Ja. Nei, altså vanligvis, ja det er på IT, altså vanligvis så fryser de varelagret såpass rundt telling, at de sånne tidsavgrensingsgreier, sånne varer som dumper inn på varelagret rett før etter telling som vi tok i før lunsj, vanligvis så har de ikke de problemer. For de fryser varelagret såpass lenge, og så kjører de inn fram en liste. Altså i henhold til vår lagerliste, så skal vi nå ha følgende varer på lager. Så får du en lagerliste, sant? Vanlig IT-utskrift. Ok, så der står det 98 varer, så går det å telle, der er det 100. Og må du korrigere opp pluss 2 da, og det er jo positivt, men det er negativt at du har et avvik. Og da må det være et eller annet feil her. Men hvis du kan si at hvis du nesten ikke oppdager feil da, så er jo det et signal om at dette her fungerer godt, og det er til å stole på. Men det kan godt hende du da likevel. Så det er måten du kontrollerer på. Du teller etter at sammenligner listene med det som ligger oppe i hyllene. Så du går inn samtidig for de har vartelling? Det varierer litt. Vanligvis så kommer du rett etterpå at de er ferdige. Ja, men før de på en måte åpner. Før de åpner, ja. Så tenker jeg hvis du hadde gått inn etter de hadde åpnet, ja. Skulle du tatt hensyn til hva de har fått og kjøpte? Nemlig sånn som vi gjorde ja. På den, ja. Det er derfor vi tok det med, for at, det er klart at ofte den 2. januar så har revisor det innmari travelt, for de skal rekke så mange lagertellinger. Men så sier han at
jeg har ikke tid til å komme til en andre januar, men du selger så lite første dagen på nyåret likevel, at det kommer 3. januar. Og så er det få bevegelser og sporet tilbake. Så at, og da, da vet du, ok, finner du ut 100, så sier du, ja, men vi kjøpte jo 2 i går, så vet du om det, for å si det sånn. Jeg får tenke litt om på den, for da teller kanskje 1 år i mars, eller sånn 1 ja. Ja, men det er når du... Ja, da er rullerende telling. Ja. Men det du gjør da, det er å skrive ut, ok, nå tar du utskrift. Altså, det, akkurat som, som jeg sa, han på Poli, som gikk inn, og så sa han, da gikk inn, altså hvis... Altså, når du har kontantomsetning, så er det enkelt, vet du. For den omdateres jo salget hele tiden. Og da visste han at den skulle ha 70 sånne flasker på lagret. Og så sa jeg, jeg får lite. Her sto det 70 hos han. For da hadde han selgt 100 flasker til meg. Men så hadde jeg bare fått 99, sant? Så ser han at, ja, her står det faktisk, det er faktisk 71 fysisk på lagret. Og da ga han med den siste vinflasken. Så det blir sånn, altså på en måte, da tar du et, hva skal jeg kalle, en momentan utskrift da. Der og da, og så sammenligner du om det er rett eller ikke. Og dette gjør du da løpende, sant? Ok, da var det A, B, C eller 1, 2, 3 i dag, og så tar jeg 4, 5, 6 i... Og så kommer du rundt i løpet av et år, og det er klart at... Og da er spørsmålet hvor mye avvik har du, det gir et signal om hele kvaliteten. Men når de har sånn, tar revisoren en prøve å ene da, i løpet av året? Ja, det kan den gjøre. Og det er klart at han kan jo gå inn på et virksomhetstidspunkt også, bare teste noen varer. For du kan si, har de et sånt system, så skal det være mulig på et hvert tidspunkt etter hans ønske å gå inn og sjekke, stemmer dette her nå? Ja. Han kan gjøre det nesten altså det er klart at du vil jo gjerne avtale sånne ting da, men han kan jo nesten gjøre det umeldt også, uanmeldt. Men... Men vanligvis så tar du en test. Ja. Ja. Og jeg tror nok, altså det er mest... Men de registrerer våre enn mest trikkode og sånt, jeg tenker på. Ja. Ja, altså da må du ha varelagerregistrering som gjør at du til hver tid registrerer både innganger og salg, utganger. Ja, altså med hensyn til når revisorer ofte dukker opp, så kan jeg si ofte at den dukker opp på slutten av dagen da. For da kan den på en måte også se hvordan ting foregår. Sant? Hvordan skjer det her? Er det organisert? Eller er det sånn uplanlagt? Og i tillegg så er de da, vi er ferdige med 90% av varelagere, så nå kan du telle det vi har gjort. Og så blir den, altså, det kan jo være en måte å gjøre det på. Men det er faktisk, ja, Anna, bare en liten ting før vi tar pause. En annen interessant sak, det er jo, kunne, hvis de var revisjonen, kunne sendt en av dere til å være, til å ta lagertellingen for meg? Medrevisor? Ja, assistent. Ja. Betingelsen for det, det er jo at dere har en kompetanse som gjør at dere kan tas opp i et revisorstudium. Altså egentlig i prinsippet videregående skole da. Så en gang da, så var jeg i Ålesund, jeg hadde travelt selv, og så sendte jeg søskenbarnet mitt, som bodde i Ålesund, til å telle et varelager der. Det selskapet gikk senere konkurs, mange år siden nå. Og da var spørsmålet, hadde revisor vært på lagertellinga? Yes, det var en kar her. Ja, han er betrodd med han i dag, fortsatt han søskenbarnet mitt, så det, han gjorde jobben også. Så det, men det var faktisk etterspurt, men det viser jo faktisk at han hadde vært der. Men hva handler han med til fri vatten, men kunne det vise at du på en måte... Ja, prins... Altså, jeg ringte jo dem da og snakket med dem og sa at det kommer en som heter sånn og sånn, i stedet for meg. Ja. Det er ikke verre enn det, men jeg hadde vært et notat om at han var kompetent. Sant? Før jeg sendte... Altså, ja. Og han fikk jo også skjema med meg da, som skulle fylle ut og sånn, og instruks da. Men jeg måtte jo da måtte være her også inkludert, at jeg på en måte har vurdert at han var kompetent til å gjøre det. Ja. Ok, pause. Kvarter.